synes det utbudet av kosttilskudd er dyrt og kanskje litt dårlig her hjemme i Norge? Ta da en harrytur til Svinesund og helsekostbolaget, som ligger lengst inn i gågaten ved gamle veteranen på Svinesund. De er åpent fra 10 til 19, 7 dager i uken, og sortimentet består blant annet av kosttilskudd, treningsklær, hudvårdsprodukter, helsekost og CBD-olje. Her får du ikke bare bedre priser enn hjemme i Norge, men du får også et mye større og sterkere utbud av treningsprodukter. Mange som ikke ønsker å få tak i her hjemme. Med stort og veldig bredt sortiment finner du alltid det du er på jakt etter. Og når man topper det med kunnig personal, personlig service og uslåelige priser, så blir du alltid en meget fornøyd kunde. Helsekostbolaget lagerfører mange anerkjente varer og merker som ellers kan være vanskelig å få kjøpt i Norge. Et godt eksempel er Trained by JP. I august og september måned får du 15% rabatt på alle Trained by JP-produkter om du oppgir kodordet Gymbros. I tillegg har du som alltid også 10% rabatt på resten av sortimentet. Hello. Jeg sa nettopp til Ovin at han har grodd siden siste intervjuet i, var det i fjor? Ja, fjor, ett og et halvt år siden. Ja, ikke sant? Du har gjort noe riktig. Ja, gått opp 10 kilo. Ja, det vises. Spist. Ja, det er jo absolutt. Jeg får starte med i hvert fall å gratulere deg med vinsten i Sverige. Takk, det var jævlig gøy. Det skjønner jeg. Ja. Så jævlig bra ut. Var det mange i klassen, eller? Vi var vel fem. Ikke sant? Kult. Det som er veldig slående med fysikken din, eller det som er hva skal jeg si, forskjellen da, det er at du har lagt på deg muskler overalt. Framförallt overkroppen er jo mye, mye større. Mm. Men det sveipet du har på beina, fy faen, det er helt insane. Det ser bra ut altså. Kommer det bare naturlig, eller noe spesielt du gjør? Nei, den popper bare av seg selv. Ja, det er så mange som sier at jeg har så fin pop, men den kommer bare helt naturlig. Ja. Yes. Siden da første gang du debuterte jo nå for halvannet år siden. Mm. Og det er vel Roger som har coachet deg hele veien, ikke sant? Ja, han har følt meg opp hele tiden. La dere allerede da en plan, dette skal vi gjøre nå til neste gang? Ja. Og den har du følt? 100%. 100%? Ja. Ikke vært noen slekking, ingenting? Nei. Neste gang blir det 120 kilo off-season og klassisk fysikk. Er du typen som legger på deg veldig mye off-season, eller? Ja. Det går opp med en gang. Jeg sliter litt sånn opp til 5000 kalorier, og så skjer det et eller annet, og så bare bikker det oppover. Spiser du mer enn 5? Ja. Hva var det høyeste du lå på nå, season? 5-8, med to spisedager. Det høres helt grusomt ut. Ja. Men da er det... Eller du gleder deg ikke til neste måltid da? Nei. Du rekker ikke å bli sulten liksom? Nei, altså jeg spiste på 3-8, og så la jeg alltid på et måltid eller to hvis jeg orket mer da, hver dag, og bygde på det. Så det var alltid, aldri legge seg mett, alltid legge seg med full kropp og hele tiden. Legge seg sulten, mener du? Ja. Ja, ah, herregud. Hvor mye var du oppe vektmessig nå av sesongen da? 106. Og nå er du... Nå er jeg 82,5. Du har gått ned noen kilo da? Ja. Vart en lang prep, eller? Ja, halvt år. Åja, såpass, ja. Ja. Men da har det gått veldig gradvis. Ja, vi tar det veldig sakte og metodevis. Ja. Det kroppen min må ha det sånn, fordi jeg sliter sånn med å holde væske og vann. I Sverige nå så holdt jeg jo 12 kilo vann. Ja, Roger fortalte det. Fortell litt om det, hva som skjedde. For du var i griseform uken før, ikke sant? En måned før så veide jeg 79. Mm. På søndagen før så veide jeg 92. Men hadde du gjort noe spesielt, eller? Jeg fikk rabdo. Fordi jeg trente bein, trente supersett, trente til spydde, trente til kastet opp. Og lå og skalv og hadde feberrykninger hele fredagen og hele søndagen. Og når jeg veide med på søndagskvelden, så veide jeg 92. Og da hadde jeg dratt så mye vann da. Men var du hos legen eller noe sånt for å sjekke, eller? Ja. Du gjorde det, ok. Ja, tok blodprøver og alt. Det var helt fint. Det var ikke rabdo i hvert fall. Jeg har ikke fått noe svar. Yes.
Men er det noe som har skjedd tidligere? Skjedde det noen gang på sist prep? At... Ikke på samme nivå. Nei. Men jeg drar vann. Ja, for 12 kilo, det er helt insane. Ja. Det var helt jævlig. Det var som om hele kroppen min bare var som en vannballong, og jeg bare pløsa rundt. Og det er da bare noen dager før du skal stille, ikke sant? Ja, det var jo da mandag da, så jeg måtte jo jobbe med ned 12 kilo fra mandag til torsdag. Ja, hva gjorde du for å miste dem? Gå, drikke salt hele tiden, fløsje. Ja. Men det ser ut som du fikk ut mesteparten i hvert fall. Ja, jeg nådde vekta. Jeg hadde jo krympa litt også. Så jeg trodde jeg kunne veie 85, men jeg kunne bare veie 83. Såpass, ja. Og jeg veide 83,2 på innveien, så det berget seg akkurat. Ja, ja. Og så må du stå på scenen igjen da. Jævlig gøy. Hvertfall når du vinner førsteplass da. Ja, ikke sant. Men så det husker jeg selv at for første gangen man stiller og liksom alltid nytt og man vet liksom ikke helt hva som skjer, men sen andre gangen på en måte man har gjort det før, det er en annen følelse å stå på scenen da. Ja. Det er derfor jeg sier til alle at du må ta Sandefjord og NM eller etter man har, fordi andre gangen, jeg husker jo Sandefjord, jeg fikk jo jernteppe, husker ingenting, husker ikke poseringen min. Du ser jo det på scenen også, at jeg smiler ikke, jeg var sur, jeg var grinete. På Hamar, smiler som en sol, trivdes som faen. Ikke sant. Så det kjør på med mer posering, så går det bra. Ja. Det er noen stykker i klassen din nå. Ja. Har du kikket noe på konkurrenterne? Jeg regner med at du har sett noe fra Sandefjord, eller? Nei. Ja. Ingenting? Ingenting. Har du klart å holde deg ifra det? Helt blank. Jeg har sjekket ut Espen, for han backa ut uheldigvis. Ja, jeg fikk meldingen om i sted. Dessverre. Så jeg sjekket han. Han hadde nok gjort det jævlig bra. Det tror jeg også. Faen for en form. Mm. Og så har vi har en coach som skal stille, som er i jævlig god form. Så, som jeg er spent på. Bortsett av det så har jeg ikke sjekket ut. Nei. Jeg tror det blir bra. Jeg tror det blir veldig bra. Erik Widlund er jo tilbake. Ja, han. Ja, ja. Har jeg tenkt på. Ja, ikke sant. Han er jo Mr. Classic. Ja. Så, ja. Jeg får jo med spennende. Sant Arnold, så det blir bra. Ja. Hva er planen din videre nå? Det er NM, Arnold og bare Arnold. Ja. Ja. Latte, det blir for mye. Ja. Og kvalitet til VM så tar jeg det, men da må jeg nok... vipse litt her og der, tror jeg. Ja, ikke sant. Og så er du sånn langsiktig plan. Du snakker om 120 kilo. Ja, vi har lagt inn 120-130 for å prøve å nå Classic på 2-3 år. Så det er... Ok, så neste gang du stiller igjen, da er det Classic fysikk. Ja. Men kommer du da å holde deg i IFBB, eller er det NPC? NPC som er planen. Hvor mye kan du veie det? 98. Ja, da har du en jobb å gjøre. Ja, det er 14 kilo. Men faen om du har greit 10 kilo nå på ett år cirka. Ja, skal klare det på 3. Ja, det tviler jeg ikke en sekund på. Rovin, jeg gleder meg til å se deg i morgen. Det gjør jeg. Masse lykke til. Tusen takk.